Her ser vi på den innledende kampen i turneringen fra klasse 980-880. Og der har vi lagene Sviland og Hinna. Det er Sviland som spiller i hvitt fra høyre mot venstre, og Hinna med rød overtrekkskrakte. Kamp nummer to, klasse 988, ser vi Stokkadalen i gule drakter mot Sviland 2 i hvite drakter. Innsatsen og publikumsdeltagelse. Det er like stort engasjement både fra spillere og fra publikum. I kamp nummer tre har vi Hinna i rødt mot Sviland 2 igjen i hvitt. Vi er fremdeles i klasse 980-880. Vi kan jo her snakke om total fotball. På den måten her er det alle etter ballen. Og her har vi igjen Stokkadalen i gule drakter. Denne gangen mot Sviland 1 i hvite drakter. Det er jo fantastisk å se den spillergleden og entusiasme som de små her legger på dagen i fotballen. At publikum er ute og henter ivrige deltakere som gjerne vil være med, det er jo litt av sjarmen med slike type turneringer. Her har vi Sviland 1 mot Sviland 2. Det er et rent intern oppgjør. Og det er klart at her står det prestisje på spill. Og det er en viktig kamp. Det er ikke alltid ballen går i den retningen han lyst til å gå, men det viktigste er å treffe. Og her ser vi nok en liten bit fra kampen Sviland 1, Sviland 2. Det er nok fordi at internoppgjørene ofte blir mer intense og mer spennende enn andre kamper. Og
vi gjør klar for et innbytte. Små bein kan lett bli trøtte. Så er vi siste kamp i klasse 88-89, Stokkerdalen mot Hinna, Stokkerdalen i gult og Hinna i hvitt. Det kan lett bli trangt på en sånn bane når alle skal følge ballen. Så det kan bli litt skubbing og knuffing, det har det lett for. Alle vil gjerne ha tak i ballen. Det er ikke alltid så lett å få tak i taktikken vi har lagt opp til. Publikum deltar og koser seg. Og her ser vi fra premieutdelingen på klasse 88-89. Den høytidelige innmarsjeringen. Det er Stokkerdalen. De som har deltatt i den første tuljen, sammen med Sviland 1 og Sviland 2 og Hinna. Jeg tror de føler seg krye når de får både medalje og diplom. Og med musikk til. Vel overstått kamp. Og stor applaus fra publikum. Det kan virke som enkelte drakter er litt store. Her ser vi på den første kampen i klasse 88. Det er Våganes i blått mot KFUM. Kommentarer er egentlig unødvendig. Her har vi faktisk talt alle spillerne samlet på ett brett. Det eneste som mangler er keeper. Neste kamp i klasse 88 er Stokkerdalen mot Våganes 2. Der er Stokkerdalen i gult. Thank you.
Det er ikke alltid så lett å komme seg ut av en krok. Oi, sånn. Den gikk vist ikke i den retningen jeg skulle. I kamp 3 har vi Vågernes 1 mot Stokkaland. Vågernes 1 i blått, som starter med et glimrende skudd. Det var ved Stokkadalen som hadde det første skuddet. Ballen er stor, men det er ikke alltid så lett å treffe ballen likevel, så lenge den ikke ligger i ro. Så går vi over til kamp 4. Vågernes 2 i blått mot KFUM. I slike miniputturneringer så deltar både jenter og gutter på lik linje. Det skåres mål også, men i de fleste kampene så var det temmelig jevnt. Det å få mål var ikke det viktige. Deltagelsen og engasjementet var like viktig. Internoppgjør mellom Vågernes 2 og Vågernes 1. Vi er fremdeles i klasse 88. Siste kampen i pulje 88, Stokkadalen mot KFUM. Tidlig premieutdelingen for lagene i klasse 88, som bestod av Vågernes 1 og Vågernes 2, KFUM og Stokkadalen. Uforglemmelige bilder å ta med senere når de blir voksne. Det kan bli varmt for enkelte. Da er det kjekt å kunne hive skjorta.
Så er vi over i klasse 87. Åpningskampen, KFUM i hvitt og Hinner 1. I bombole på 3 og 4 mann. Men det er ikke alltid så lett å treffe ballen. Neste kamp er Sif i hvitt og Hinner 2. Og publikum er med. Innsatsen ikke det er noe å si på. Så vi er over i et internoppgjør. Det er Hinner 1 mot Hinner 2. Her har vi igjen prestise som står på spill, og det blir en kamp med nerver. Imponerende å se de små den kondisjonen og utholdenheten de har, og alle springer til ballen rundt hele banen. Neste kamp, KFUM i hvitt mot Hinner 2 i rødt. Premieutdeling for klasse 87, som består av KFUM, Hinner 1, Hinner 2 og Sif. Et høytidelig øyeblikk. Klasse 86. Første kamp, Sviland mot Hinner 1. Sviland i hvitt og Hinner 1 i rosa.
Neste kamp i klasse 86 er Stokkadalen i gul og Hinna 2 i rosa. Engasjement er det ikke noe å si på. Vi har her en lett omdreining av Drillos sin filosofi med alle bak ballen. Her har vi alle rundt ballen. Så har vi Hinna 1 i rosa igjen mot Stokkadalen. Det er ikke så lett å få den ut av et hjørne. Spesielt ikke når det står noen i veien. Så er det Hinna 2. I rosa, mot Sviland i hvitt. Fremdeles klasse 86. Glimrende innlegg og glimrende skudd. Neste kamp er et rent intern oppgjør i klasse 86. Det er Hinna 1 mot Hinna 2. Balansen i sånne tette internoppgjør er ikke alltid så lett. Siste kamp i klasse 86 er Stokkadalen i gult mot Sviland i hvitt. Så god å treffe.
Fotball er kjekt, men TV er enda kjekkere. Litt av sjarmen med klassen. En har tid til å gjøre andre ting òg. Publikum koste seg og venta på premieutdelingen, som er like høytidelig hver gang. Klasse 680 bestod av Hinna 1 og Hinna 2, Sviland og Stokkalaren. Og som i alle store turneringer, så har vi selvfølgelig kvinnelige medaljeutdelere. Rekrutteringen er det ingenting å si på. Her er det uttøyning. Vel blåst for god innsats. Så er vi over i siste pulje. Det er klasse 85. Første kamp, Hinna 1 i rødt og KFUM i hvitt. Nå er det begynt å bli litt mer struktur på spillerne. Og kraften i spennen er begynt å bli sterkere. Neste kamp er Stokkadalen i gult mot Hinna 2. KFUM i hvitt mot Hinna 2. Innsatsen er ikke det nok å si på.
Kamp nummer 4, Stokkadalen i gult mot Hinna 1. Oi, det var nesten. KFUM i hvitt mot Stokkadalen. Et nydelig stangskudd. Å vite hvor en vil er greit, men å komme der til er ikke alltid så lett. Så er vi over i siste kamp, Hinna 1 mot Hinna 2. Intern oppgjør. Viljen er der, men det er ikke alltid kunnskapene strekker til. Det må ha vært dagens høyeste. Og igjen premieutdeling på klasse 85, som bestod av Hinna 1, KFUM, Stokkadal og Hinna 2. Så var det slutt for i år. Velkommen igjen neste år, og takk for innsats. Og ut fra alle smilene vi ser, så ser det ut til å ha vært en hyggelig dag og en hyggelig turnering. Takk for oss fra alle sammen. Og vi ses vel igjen til neste år. Ett år eldre. Om ett år mer.
i, på Vikings banehalvdel, men den går ut til kast. Og der er Egil Ulstein for å kaste. Egil Ulstein kaster til Ulf Karlsen. Ulf Karlsen går med ballen, tegner med ro, ser seg om, og så slår han lange ball til Jørgen Sørlåt, som stusser nydelig videre. Den var tenkt til, Kenneth Storvik, som ikke nådde han, men han nådde nesten Erik Fuglestad på den andre siden, som presset på så mye at Vålerengen måtte bare beina ballen ut etter kast midt på Vålerengen sin banehalvdel. Så kaster vi til Jørgen Sørlåt, som slår ballen ut i øynene, der er Dag Risnes og snappe, og så er det Vålerengen som setter i gang igjen. Lange ball inn, der er Egil Ulstein. Egil Ulstein til Sander Solberg. Sander Solberg får man på seg. Ballen ut over sidelinjen, og det er Vålerengen som får kaste 5 meter inn på Vikings banehalvdel. Kastet er tatt, og så kommer de ned på venstre siden, og Ulf Karlsen går på. Kan du skjerme den ballen ut til død ball? Det gjør Ulf Karlsen. I det med tar turen tilbake til studio for å få en oppdatering på tippekupongen. Fotball på Radio 1 Jæradion presenteres av Intersport Bryne, Rogaland Rekvisita og malemesterens fargehandel Klepp Maleservice. Kamp nummer 1, Brann Start 0-1. Kamp nummer 4, Rosenborg Bodø-Glimt 1-1. Kamp nummer 5, Stabæk Hødd 2-0. Og kamp nummer 6, Viking Vålerengen 1-0. Og Drøbak Frogn Åsane 1-0. Tilbake i på Stavanger stadion, der er det Vålerengen som akkurat nå krysser midtstreken på høyre siden og slår lang ball. Og den er så lang at Thomas Myhre er helt ute på 16-meterstreken og plukker ned den. Kaster ut Gunnar Åse, som får på seg mann og blir taklet, men får frispark. Innkast om forlatelse, Egil Ulstein kaster inn til Ulf Karlsen. Ulf Karlsen ser seg om. Og kikker over på venstre siden, men så spiller han med Thomas Solberg, som slår lange ball i retning Erik Fuglestad på høyde med 16 meteren. Går helt ned mot hjørneflagget, skal du få lagt inn. Dribler av, ja, så kommer innlegget. Gunnar Åse, men det var litt for langt ut. Gunnar Åse, mann på seg, er helt ute med linjer. Får to mann på seg og mister ballen. Men følger på, jobber til helt tilbake, presser, og takler og vinner ballen. Oi. Hun har også fått frispark imot seg på taklingen, som var ganske stygge. Men så er det Kenneth Nysæter på Vålerengen som dytter til Gunnar Åse. Det kunne lett litt en situasjon. Så er frisparket tatt, og Vålerengen kommer på venstre siden. Egil Ulstein er på. Gunnar Åse står bak han og presser de. Så de må slå ballen ut, så kommer det nytt innlegg inn i hjørnet. Men de får det ikke til. Viking er aggressive, de er tett på, går på med en gang og gir ingenting gratis. Nytt innlegg inn i feltet på i Vålerengen HV. Thomas Myhre plukker ned. Kaster rett ut til Erik Fuglestad, som slår på kryss til Gunnar Åse, som er langt tilbake, spiller med Egil Ulstein. Egil Ulstein, lange ball retning Erik Pedersen. Når du den, Erik? Ja, han når. Han slår til Fuglestad, som er på høyde med 16 meter. Han går inn i øynene, driller av en mann, skyter, og nesten. Corner altså fra venstre med høyrebeinet. Jeg kommer på lengste stolpe. Blir for lange, går over, springer de ned og henter, helt ned på silinger. Morten er der, og Morten vinner. Det er bra. Nå kan du få i gang. Spiller med Geir Åge. Geir Åge Brandeggen, full fart langs venstre kant. Stopper han, går inn sentralt. Kom opp med folk, gutta! Så spiller han med Magnus, og Magnus prøver å nå Kato med ballen utover Dølinge, og det blir utspill fra 5 meteren. Vi har spilt i 22 minutter av annen omgang, og det er Brynes leder 2-1. Brynes sine mål skåret av Jørgen Rangnes i første omgang, og Morten Haaland i andre omgang. Vi skal ha kast her for OIS høyre side. Kaster de inn på Brynes banehalvdel. Hvem Geir Åge Brandeggen bakant og forstørrer og vinner ballen. Det er bra, Jørgen. Jørgen til Geir Atle Lundheim inn på OIS banehalvdel sentralt. Setter stor fart på og kan ta med det til Kato. Kjemmer Kato, men det er for trange passen. Kato er litt for avventende der i den situasjonen og kommer liksom ikke frem.
Og dermed så blir passningen også for trange. Det blir innkast fra IF midt på egen banehalvdel på deres venstre sida. Kaster han inn sentralt. Bryne trekker seg veldig langt tilbake av en eller annen merkelig jorden. Skal ikke være nødvendig det. Skånoff på sentralt midt inne på Brynes banehalvdel. Går han ut mot venstre med ballen og så bryter Einar Braut. Gerhard Lundheim. Men Garatle mister ballen, og så løftes han opp i Brynes forsvar, der er Bård Borgersen, hette mot Brynes venstre sida, men der er det ingen, og IF spiller lang ball igjen opp inn i Brynes felt, og Skånhoft prøver å klarere til kast, men det ble et corner. Corner for IF denne gang fra høyre. Jeg liker ikke at de legger seg så langt tilbake på banen, Bryne. Det skulle være helt unødvendig det imot Åndalsnes. Da kommer frisparken med corner, men det lander langt bak mål. Dårlig utnyttet corner fra OIF. Utspill fra Brynes 5 meter og Tore Haugvaldstad. Ja, det er målet til, det andre målet til Bryne, det var ei perle av et angrep. Kato Horpestad stormer frem på høyre siden, og la over på siste stolpe. Der sto altså Geir-Åge Brandeggen og hittet inn før mål. Der sto Morten Haaland og bare dyttet ballen inn, og dermed førte Bryne i ledelsen. Bryne er ballen her på høyre kanten. Kato Horpestad spiller tilbake Einar Braut. Einar Braut prøver nå Morten Haaland. Morten taper, og IF spiller seg inn sentralt, spiller i bager til egen midtstopper, ut i venstre dekkposisjon, Morten Haaland med, spiller seg inn sentralt igjen, Geir-Åge jakter veldig.